Du er en homse. Hvor mye skal komme til deg? Slutt å snakke. Klarer du å se på deg selv? Pusse ut hendene selv? Kom på det. Det som en litt pilsmann. Would like some pills for 4 girls and 100 boys? Pilsmann. Hun jo dritsløttet, ja. Nei, jeg er også sløttig. Spørsmål, han Isak på markedet, eller? Nei, jeg føler at det en electric chemistry gang og nær. Det en greit hoppe vibes mellom oss to. Drama! Hvordan kjenner dere hverandre da? Vi møttes på ramadanskolen. Riktig katt du? Jeg trenger hjelp til noe. Hvem er det gammel? 3-5. Jeg trenger at du legger an på den dine. Jeg tror kanskje jeg litt funkelig da, men... Gitt av dette her, Even, dette her... Åja, fy faen, jeg tror... Hallo! For en fet fyr, ja. Fordi jeg er populær, fordi jeg er digg. Herregud, så kul.